barn i 25. I dag blir det snakket norsk. Jeg har ikke gjort det på en stund. Så i dag tenkte jeg å ta med det på norsk. Dette er et litt mindre bilde. Dette er 55 ganger 83, så ikke så voldsomt faktisk. A Goddess and Her Tiger by Shula Studios, sånn jeg mener. Veldig, veldig vanskelig, men ok. Jeg er jo ikke så god på sånne engelske vanskelige navn. Sliter nok med dysleksi, men så det er. Så dette er firkantet da fra Diamond Art Club. Jeg liker veldig godt mennesker, og det er dyr, så dette her passer meg veldig fint. Dette er de nyeste, men det er vel et par uker siden nå det kommer. Men når jeg så rendringen på dette bildet, så synes jeg det var veldig, veldig, veldig bra. Så da håper jeg det du kan få når du åpner det. Sånn. Så da har vi det lille bildet her. Toolkitten åpner ikke, jeg vil ikke. Og held glass av det. Nå er den stor plastikken her. Ok. Så den var litt mer feilveien, eller var den var jo rett veien faktisk. Oi, oi, oi. Utifra det jeg ser nå, så er det veldig mye colorblocking, og det liker jeg veldig, veldig godt. Oh my god. Så det er jo fint det. Oi, oi. Det er fint bare allerede nå. Jeg ser bare på tigeren. Masse colorblocking. Masse forskjellige hudfarger på hun her. Her kommer kjolen. Oi, det er jo bra. Og så har vi faktisk 3 stykk fairy dust. Jeg blir det rett og slett nå. Nå kommer jeg litt opp der. Da har vi tigeren sitt ansikt. Åh, det er litt vinklet det her, ikke tenkt jeg. Da legger jeg den litt ut. Men, wow. Veldig, veldig bra. Holder jeg imponert. Jeg gleder meg sånn. Det er det viktigste mitt ansikt. Åh, ja, se der. Åh. Hva er det som skjer her med plastikken? Ok, den trenger vi ikke. Wow, ok, ok. Det visste jeg ikke. Her er det faktisk 2 sider med ark, for det er jo 78 farger her. Ok, så vi har 4 AB'er, og vi har 3 fairy dust. Så det er, oh my god, det var jo himla mye, men ok. Det visste jeg ikke. Her. Skal vi se om vi kan se noe av fargerne. Nei, det er litt jemt inne her. Vi kan se at det er en ID, that's it. Nei, veldig, veldig godt jemt. Veldig, veldig godt jemt. Skal vi se sånn. Her har du toppen, og ja, der er utrolig mye colorblocking i dette bildet. Fargerne her er bare colorblocking nede igjennom. Veldig, veldig bra. Jeg likte veldig godt ansiktet her. Veldig, veldig fint bilde. Det er nesten... Sånn at jeg har lyst til å gjøre det nå, men kanskje det. Vi har noen øyebier inni her. Hvite og gule øyebier. Inni øyredoppen også. Vi har noen lyse øyebier inni tigeren her. Hva var det de andre var? De andre var pil, en strek og liktegne. Pil, strek og liktegne. Jeg blir inn i øynene, jeg blir i nasen. Se, pil, strek. Her er det noen fairy duster. I her bakgrunnen. Liktegne og... Hva er det så? Liktegne og pil, ja.
Her er noen fairy dust, her er noen fairy dust, der er noen fairy dust. Så nå kommer det å være litt i bakgrunnen, ser jeg. Og jeg liker tegnet, og hvor du er da, hvor du har gjemt deg. Jo, her er det. Jo, mest i bakgrunnen, så mest i bakgrunnen skal være fairy dust. Skal vi se om vi skal bøye dem bak igjen. Kom on. Ikke alltid vi vil det. Sånn, best jeg kan. Vi har noen fairy dust nedi her. Vi har noe inn på armbåndet hennes her nede. Et par her. Ja, litt av alt. Også litt, masse svart også. Det er mye svart i denne. Vi har bakgrunnstrekene her. Litt her bak og innimellom her og i hårene hans. Og tigeren selvfølgelig. Men dette bildet var veldig, veldig bra. Jeg likte det veldig godt. Det kommer sikkert gå ganske kjapt siden det er så mye color blocking, så det vil ikke bli noe problem. Det er det jeg liker best med Diamond Club. Når jeg ser på bildet, så kan jeg se om det ser ut som det er mest color blocking og sånne ting. Dere får glitchen rett i ansikten hans. Så det kan jeg ikke gjøre så mye med, for det er lys. For at dere skal se litt bedre. Jeg ser også at det er nye symboler. Det symbolet det har jeg aldri hatt før. Noen andre, den har jeg ikke hatt. Så der er noe til. Det er noe par. Ja, foreløpig 2 og 3 kanskje. Men ja. Dette er jo gudinnen og tigeren da, så, eller, goddess er vel gud, ja, gud, et eller annet. Så denne her var jo veldig, veldig fin, jeg likte den veldig, veldig godt. Jeg vet ikke om dere har kjøpt den, eller hva du liker best. Som sagt, jeg liker veldig godt mennesker og dyr. Ja, jeg er absolutt fornøyd med dette bildet. Så. Jeg håper dere liker det, og hvis dere kjøper det selv, please skriv i nederst om du har det. Men ja, det var veldig fint. Jeg håper jeg kan få lov til å gjøre dette i år i hvert fall. Det ser veldig spennende ut. Så ja, det blir spennende å se om kanskje til sommeren, for det passer veldig fint til sommertid. Se litt sommerlig bilde ut. Men ja, det var alt med denne. Håper dere er fornøyd, og at jeg ser dere igjen i min neste video. Så, ja, jeg er veldig klisset, altså. Man sitter veldig godt fast da. Man kaller det for fingertesting. Men jeg har aldri hatt noen særlige problemer med Diamond Club og lim. Heldigvis. Men nå kan du få kjøpt og lim hvis du skulle ha problemer med det. Så, ja. Det er alt for meg på denne videoen. Håper jeg ser deg i neste. Og ha en fortsatt fin dag. Ha det!